swank of the ham. Hei. Hei. Ok, greia at på YouTube og sånn, så trender det veldig med sånn trickshot-greier, med at man tar en mynt eller en drops eller noe, hiver det bak seg, så lander det opp I en kopp som sånn 600 meter unna. 60 meter unna. Så jeg tenkte jeg skulle egentlig gjøre det samme. Det her glasset man skal treffe opp I. Glasset setter jeg der. Ok, Det bråka det. Mynten har jeg her. Det cirka... 62 kroner. Og så har vi sånn multikamera setup, som du ser her. Der. Nei. Da setter vi I gang. Faen. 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 Ok. En fot, to fot, tre fot, snu 180 og kast. Oi. Hånes! Jeg tror jeg treffer hver gang, vet du. Det for optimist, Mattis. Ok. En. Daddy DJ, please take me to the party and let the music play. Shall we go, make? Keep that coming.